Velkommen. Alle finner seg et sted å sitte, for klokken er slagen. Velkommen til biokonferansen 2015, Mendels arv i biologiens tidsalder. Et av BIOs formål er å styrke faglig samhold og kontakt mellom norske biologer. Biokonferansen arrangeres hvert år, og det er en møteplass for biologer og mennesker som er interessert i biologi. Så alle biologer, alle som er interessert i biologi, alle studenter, alle våre æresmedlemmer, og ikke minst elever fra Blindern videregående skole, en hel klasse i naturfag biologi, hjertelig velkommen. Jeg heter Kirsten Borse Haraldsen. Jeg er styreleder i BIO, og jeg jobber daglig ved Realfagsbiblioteket her på bruket. Jeg skal si litt om programmet, og må gi dere noen praktiske opplysninger, så dette skal bli så utmerket. Det er 150 år siden Gregor Mendel presenterte sitt arbeide om kryssningsforsøk med erteplanter, 8. mars i 1965. Da leste han opp sin avhandling i Bryn, og det ble publisert året etter i denne forhandlingene som jeg står med her i hånden. Det er grunnlaget for alt vi skal snakke om i dag. Det la grunnlaget for de klassiske arvelover, og det er den dag i dag pensum i norsk skole. Det kan Blindern videregående understreke. Faget genetikk inneholder bare så uendelig mye. Det er kompliserte eksempler på emner som nedarving av spesifikke karakterer og regulering av gener. Og i dag skal vi få presentert ett utvalg av eksempler og aspekter innenfor moderne genetikk, og som godt og vel belyser at vi lever i biologiens tidsalder. Programmet er delt i tre. Den første delen, der får vi tre gode eksempler fra dagens forskning, kall det om genetisk variasjon. Glenn Petter Sætre vil snakke om arter og biologisk mangfold. Lise Øvreås om metagenomikk. Og Paul Grini om epigenetikk. Da trenger vi faktisk en genetisk kaffepause, sånn at vi kan treffe hverandre. Biologisk mangfold, rett og slett. Og kaffepausen, det foregår her ute. I del 2 så forsker vi videre. Der er det tre nye eksempler og med helt andre aspekter. Og vi begynner å bevege oss inn i det humane. Jeg er ikke helt sikker, for vi skal inn i tarmen. Og der viser det seg å være veldig mye mikrobiologisk liv. Og det er et veldig spennende tema. Og Jan Rå skal ta oss med inn i tarmen. Biologiens tidsalder. Vi lever jo også i et informasjonssamfunn. Vi flømmer rett og slett over av data, og ikke minst av forskningsdata. Og ingenting slår mengden av biologiske data, inklusive sekvenseringsmaskiner som tikker og tikker og går. Det er mye, mye data som skal holdes orden på. Alt dette skal lagres, og det skal håndteres, og det stilles veldig store krav til analyseapparatet. Torbjørn Rognes skal ta oss med om bioinformatikk når data blir til kunnskap. Og så beveger vi oss noe mer inn på det rett og slett nytterettede, kanskje, hva vi trenger, mulighetene for å løse alle utfordringer i samfunnet, hvor syntetisk biologi med Trygve Brautaset vil gi oss innblikk i et veldig spennende tema. Del 3, det handler om genetikken og om samfunnet. Det genetikken handler om alle oss. Alle mener noe. Alle syns noe. Og vi har et eie for oss, selvfølgelig, til genene våre. Genetikk betyr, det byr på muligheter. Teknologien kan løse utfordringene. Og ikke minst må vi diskutere de etiske dilemmaer. For eksempel innenfor helse og mat. Og Camilla Stoltenberg vil snakke om genetikk
og folkehelsevitenskap, og Audrun Utskarpen om genmodifisert mat og etikk. Dag Hessen oppsummerer dagen. Til slutt. Konferansekomiteen har bestått av Tore Li, biolog og fagredaktør i Gyldendal, Dag Olav Hessen, professor her ved IBV, Torborg Alteran, daglig leder av BIO, og undertegnede. Den som skal lede oss igjennom her, det en humanist som bare absolutt elsker biologi overalt på jord, og det Marit Simonsen. Hun masterstudent i Science and Technology in European Society, og en entusiastisk formidler, humanist som absolutt arbeider for vitenskapsformidling og forståelse og kryssning mellom vitenskap og samfunn. Hun har bakgrunn i biologi og tidligere leder av foreningen Skeptis. Før lunsj skal vi dele ut Bonnevie-prisen klokken ca. 13. Det med stor spenning. Konferansen handler om et samarbeid. Norsk biologforening arrangerer i samarbeid med Institutt for biovitenskap, med Realfagsbiblioteket, og med Forum for vitenskapsteori. Og det at vi samarbeider med Realfagsbiblioteket, det gjør at i dag så filmer vi konferansen, så alt må foregå på mikrofoner. Her ser dere da Mikael og Kyrre, som virkelig holder oss i trådene. Så når dere har spørsmål, så tenker vi at vi må gjenta spørsmålene her nede. En annen følge at vi inviterer sammen med RF, altså Realistforeningen, til Biopub etter konferansen i William Bjerknes hus. Og der vil iGEM, jeg skal senere komme tilbake til hva det betyr, men det en studentgruppe som jobber med syntetisk biologi. De vil presentere årets prosjekt. Twitter-konto. Her må dere twittere. Hashtag biokonf15. Sett i gang. Det mye. Det en dag med mye genetikk. Det vi enige om. Det mange biologer og mange biologiinteresserte her. Og da det en glede for meg å gi ordet til en som engasjeres daglig i biologiske problemstillinger. Det vår tidligere kunnskapsminister, direktør i klimaforskningssenteret CICERO, og ikke minst leder av Bioteknologirådet, og leder av styret i Naturhistorisk museum, Kristin Halvorsen. Vær så god, du har ordet. Du kan få mikken av meg. Det var et herlig syn på morgenkvisten. Og jeg har egentlig en ting på hjertet. Det skal jeg gjenta i litt ulike former og fasonger. Og det at vi trenger flere med biologisk kunnskap og biologer i den offentlige debatten. Fordi det veldig mange som tror at vi kan trumfe naturen i veldig mange sammenhenger. Og nå jeg et levende bevis selv i dag med denne stemmen som høres ut som jeg har vært på nattklubb. Ikke bare en natt, liksom, men hele uka, og det har jeg ikke. Men jeg tenkte, hvis det noen som har forståelse for at naturen har overtatt, så må det være biologer, så da går den. Alt for mange mennesker som ikke har kunnskap, det helt mest elementære kunnskap om naturen, og som tror at mennesker på en måte overordnet og kan ta alle slags bestemmelser. Nå skjønner jeg at dere i dag skal fordype dere i erter og tarmer. Det jo veldig interessant og inspirerende. Men jeg skal gi dere noen forskjellige smakebiter. Jeg altså styreleder på Naturhistorisk museum. Det et fantastisk spennende sted. Vi har jo Norges største samling av 7-8 millioner forskjellige objekter, som et veldig viktig utgangspunkt for forskning. Men det også et sted med utrolig mye interessant historie og mange røverhistorier. Så jeg tenkte jeg skulle starte med å fortelle en røverhistorie fra parasitologenes avdeling, for det kan hende at dere kommer litt inn på det når dere nærmer dere tarmene her i dag, eller et eller annet annet forlyst som kan oppmuntre biologer. Og det ikke sant, det en gjeng med folk som har prøvd å finne ut av de rareste ting,
med de litt ulike metoder. Og en av de som jeg traff som var emeritus på Naturhistorisk museum, han fortalte om hvordan man prøvde å finne ut om parasetter som gikk på fisk også går på mennesker. Og så sa jeg, ja, fant man ut det da? Hvordan fant man ut det? Jo, det var jo litt vanskelig å finne frivillige som meldte seg til forsøk. Så da meldte de seg selv, selvfølgelig. Så forskerne på Naturhistorisk museum, de var da sine egne prøvekaniner, og de kunne dokumentere at fiskeparasitter går på mennesker, i hvert fall noen av dem. Og så sa jeg, ok, fortalte jeg den historien til noen andre, da kom de opp med følgende, og det var at det var en parasitolog som skulle på konferanse i USA. Og hvis noen tror det byråkrati i Norge, så har de aldri prøvd å ta med seg en parasitt til USA. For det var altså et skjemavelde som ikke lignet grisen for å få med seg den parasitten. Stikk i strid med naturen til denne forskeren ved Naturhistorisk museum, som gjorde følgende. Svelget parasitten, tok med seg lakserolje, fiksa fram med parasitten når den kom på hotellrommet på kongressen i USA, og vitenskapen kom et hakk videre. Det er sånne, hva skal jeg si, historier man bare kan fortelle til dere, uten at folk får litt sånn der. Dette var dagens reklame fra Natur. Historisk museum, utrolig mange spennende historier, utrolig mange morsomme ting for biologer å boltre seg i. Den andre hatten min fra Cicero, og der jeg daglig i den situasjonen at man må forklare folk at menneskeskapte klimautslipp, hvis vi fortsetter sånn som i dag, så varmes kloden opp cirka 4 grader. Det ekstrem scenarie i IPCC, eller FNs klimapanel. Og det vil føre til at naturen oppfører seg på måter som ikke kan forutse. For vi kommer til noen sånne tippepunkter hvor naturen kommer til å overta på måter og ting som vi ikke klarer å på en måte hverken forutse eller forklare eller vite. For eksempel når det varmes betydelig mer opp i nordområdene enn det gjør generelt sett, for det jo ikke sånn at denne temperaturøkningen jamt fordelt, og tundraen smelter, og havet stiger, og iskanter og springflo, alle disse tingene her. Det et gigantisk eksperiment med naturkreftene, og de kommer til å overta på en måte som vi ikke har kontroll over. Og det det mange mennesker som tenker at det liksom et slags scenario som ikke eksisterer. Det mest interessante og utfordrende, det den jobben som jeg har som leder av Bioteknologirådet. Og jeg har jo tenkt mange ganger at nå som jeg har liksom sluttet med politikk, så kunne jeg jo slappe av litt i sofakroken og ikke drive der og plage meg med de vanskelige spørsmålene i vår tid. Og Bioteknologirådet det motsatte. Det bare vanskelige spørsmål. Utrolig krevende saker som vi holder på med, og nå har vi vært igjennom en revidering av bioteknologiloven. Og det som virkelig slår meg, og som gjør at jeg bare roper etter at dere bruker den offentlige arenaen til å hjelpe folk å opplyse om, det hvor mye som skjer i forhold til kommersialisering av tilbud når det gjelder kunnskap om gener, og hvor mange som ikke forstår hva slags verdier deres egne gener har, og som helt ukritiske med egne gener og ungene sines gener. Det et stort kommersielt marked som nå inviterer folk til å sende inn biologiske prøver av seg selv for at de skal få tilbake en masse svar. Og det som folk som ikke har greie på gener tror, det at da kommer det et slags. Nå ser jeg en fra Naturhistorisk museum, og nå lurer jeg på om han var her i stedet når jeg fortalte røverhistorier. Du kom litt etter, gjorde du ikke det? Jo. Det sant, altså. Ja, det helt sant. Man sender biologisk materiale, og så får du tilbake noen svar, og så tror du at du i stand til å forstå hva slags type svar du har fått. For eksempel at du har litt grann økt sjans for høyt blodtrykk, eller alle mulige sånne ting. Og hvordan leser du det, og hvordan oppfatter du hva du skal gjøre? Til syvende og sist så det veldig, veldig enkelt, for det koker ned til at det sunt å spise sunn mat og motionere. Det omtrent det du kan gjøre med de aller fleste av de svarene, men utrolig mange mennesker kommer nå i årene som kommer til å komme med den typen kommersielle tester til sin stakkars fastlege som ikke skjønner hva man skal gjøre og tolke dette.
Og at, at informasjon om egne gener er en så eksakt vitenskap at du tror du får en slags sånn oppskrift, det det veldig mange som ikke forstår. Og der kan dere virkelig kalles til dyst og være med og forklare hva det egentlig man får vite om, hvor stor grad kan man være bråsikker på de svarene man får. Det jo også sånn at det mulig nå for foreldre å teste barn om de har anlegg for å bli langdistanseløpere, eller om det en liten bokser de har fått, eller altså, ikke sant? Punkt 1, samme poeng som i stad. Dette ikke noe eksakt vitenskap, så antagelig det sånn at interessene uansett det som styrer mest. Og punkt 2, det sånn man vil at foreldre skal kunne bestemme barns framtid uten at de selv har noe særlig påvirkning på hva slags spor som legges opp der. Nok ambisiøse foreldre som, fra før. Og i den sammenhengen så har vi hatt et ungdommens bioteknologiråd som har diskutert nettopp de type spørsmål. Og de har vært veldig klare på at det burde være forbudt for foreldre å genteste barna sine, med mindre det har betydning for helse og behandling. Og myndighetsalderen innenfor helsesektoren, eller på helseområdet, 16 år. Og det utrolig mange foreldre som helt i ørska i forhold til hva slags opplysninger de tillater seg å invadere barna sine med å framskaffe, og som de da tror en slags sånn oppskrift på hvordan de barna hva slags oppmuntringer og utfordringer de skal få. Så der var ungdommens stemme utrolig klar. Og så alle de som sender inn til disse her forskjellige genbankene, da, det er mye tragimorsomt, holdt jeg på å si. Det jo også sånn at du kan ta i dag, vi har krevd fra Bioteknologirådet at vi må få bedre lovverk på dette feltet. For eksempel at det må være forbudt å ta tester av andre uten deres samtykke. Men i dag kan man jo ta tester. Hvis man lurer på om man faren til sitt eget barn, for å si det sånn, så kan man i hemmelighet ta et test og sende farskapstest. Det det eget tilbud på nett. Det jo en fin måte å få litt fres i juleselskapet på, og få en annen, en annen historie enn den hele familien har trodd var der. Man kan få utroskapstester, og der det julebordrabatt. Ja, mye. Mye marked rundt disse tingene. Så det det jeg håper inderlig, og det jo også utrolig mange mennesker som tenk på dette, de sender til 23andMe, som en sånn kommersiell sted, av våre biologisk materiale. De sitter jo nå på en kjempebank av det biologiske materialet som folk har betalt penger for å sende inn. Og det jo helt sprøtt, så burde det vært motsatt. Hvis du gir fra deg noe av det som mest verdifullt, så har man helt blank i forhold til hva slags verdier det faktisk har. Og det gjør jo også at mange opplyser og legger ut opplysninger om egne gener, arvelige sykdommer i familien, egne diagnoser som også involverer familiemedlemmer på nett og rundt omkring, uten å tenke gjennom hvor verdifulle de opplysningene og uten å tenke gjennom at det bare du som har dine gener. Og bare jeg som har mine gener. Og at det det mest unike og mest private vi egentlig har. Yes. Da det dere som biologer som skal lære oss, opplyse oss om den levende naturen og den døde naturen. På Naturhistorisk museum har vi også gammel DNA, så der det også litt av hvert å finne. Jeg tror at vi har et kjempebehov, det vil si jeg tror ikke, jeg vet at vi har et kjempebehov for mange flere stemmer i den offentlige debatten som med på den alminnelige folkeopplysningen. Fordi da kan de fleste, på dette området her, komme veldig mange til å bli konfrontert med muligheter og valg som de ikke forberedt på. Og jo mer kunnskap de har i bånd, jo bedre det. Så det mitt, oppmuntring, oppfordring til dere. Kaster på vannet. Det et veldig behov for folkeopplysning om gener og genetikk, og dere kallet herved. Jeg håper dere får en fantastisk interessant og morsom konferanse. Jeg ser at programmet utrolig spennende. Audrun Utskarpen fra Bioteknologirådets sekretariat skal fortelle dere om genteknologiloven og hvordan vi jobber med den etterpå. Lykke til med dagen.